Just watch me. Velkommen til en ny vlogg, og dette her jo da en ny reisevlogg. I natt så drar vi til Marbella. Markus der allerede, mens jeg, Simon, Martin og Malin, vi drar i natt. Flyet vårt går vel klokka rundt 6:30 i morgen tidlig. 6:30 tror jeg det går. Og vi drar herfra rundt 3:30-4 i natt. Og min koffert er sånn halvveis ferdigpakka. Mangler toalettsaker og litt sånt. Mens Simen sin er helt ferdig. Håndbagasjen vår er klar. Jeg mangler bare å lade de siste tingene. Men ellers så er liksom alt bare ready to go. Nå har jeg akkurat dusjet. Jeg har tatt hårkur. Jeg har en deilig krem i ansiktet. Klar for å sminke meg litt om noen timer. Ja, shava, smørt meg med krem, klar til å pakke alt ned i kofferten. Og alt er egentlig klart. Men jeg har lyst til å vise dere noe, fordi i samarbeid med Roborock, eller Roborock, you know, the robot that rocks. Yeah. Vi har vært så heldige og fått en robotstøvsuger, eller en slags robotvaskedame. Altså, det er ikke bare støvsuging, den vasker også. Halleluja. Altså, jeg elsker å ha det ryddig og rent. Det er veldig viktig for meg, hvis ikke så blir jeg... jeg får ikke ro hvis det liksom er rotete og jævlig rundt meg. Men det er ikke sånn at jeg synes det er gøy å støvsuge og vaske. Det synes jeg ikke. Men det må til, så det er jo derfor det blir gjort. Men det å nå ha fått en robot som kan gjøre dette for oss. Altså, wow! Vi installerte den her i går, og vi fulgte bruksanvisningen til punkt og prikke. Vi har nå skannet hele leiligheten, sånn at den kjenner til leiligheten. Og vi testet den en gang i går. Jeg har ikke lyst til å vise eller anbefale dere noen ting jeg aldri har testet før selv, så... jeg føler på en måte at jeg kan stå inne for nå at den virkelig er verdt det. Altså, jeg synes det var helt gull. Nå har jeg hatt verandadøra oppe hele dagen. Det har kommet masse støv inn. Jeg har børstet Bella, jeg har klippet Bella. Litt med vilje, fordi det skal være litt ekstra støvete og litt mye sånn greie på gulvet for at vi på en måte kan vise på video at støvsugeren funker. Og vi skal også teste vaskefunksjonen. Her ser dere den. Nå står den altså da til lading på sin egen stasjon. Her har vi fylt på med rent vann. Mens her kommer da det møkkete vannet som vi da bare kan løfte opp. Og så kan vi tømme det ut i do eller hva som helst. Her har du da filtret, eller da den støvsugerposen til støvsugeren. Og ikke nok med at den nå tar over husvasken og rengjøringen, så er det også et nytt familiemedlem. Nei, det, okay, det er det ikke. Men denne lille roboten, vi må gi den et navn. Robin? Nei. Ok, det finner vi da. Roboten har også et kamera, og vi har koblet den til en app, som gjør at vi kan være hvor som helst, og vi kan skru på støvsugeren. Den kan begynne å vaske, den kan støvsuge, hva som helst, men den kan også, vi kan også styre den til å kjøre og finne Bella når hun er alene hjemme. Vi kan sette på kamera, vi kan styre den til å finne henne, hvor hun er hun i gangen, ok, vi prøver å finne henne. Og så kan vi prate gjennom støvsugeren til henne. Vi kan liksom rope på henne og si, det går bra, vi kommer snart, bla bla bla. Altså, jeg synes det er helt genialt. Jeg synes det er helt topp at den har flere funksjoner enn å bare støvsugge. Jeg har jo sett folk ha sånn robotstøvsugge hjemme før, og tenkt at det vil jeg også ha. Og nå har vi da fått en som også er kombinert med vask. Jeg legger forresten all informasjon om dette her i infoboksen, hvis du har lyst å sjekke det ut. Jeg slipper å støvsugge. Jeg slipper... Det som er så bra nå er at vi kan rett og slett bare sette oss ned og spise middag mens denne her robotstøvsugeren går rundt og vasker. Og vi kan pakke ferdig det siste, og den bare vasker for oss. Og ja, tenk når vi skal hjem
fra ferie, kommer hjem, setter oss i bilen og bare starter vasken her hjemme. Kommer hjem til helt ren leilighet. Men la oss kjøre i gang med støvsuger og hoppe rett videre til selve reisebloggen, fordi nå begynner Marbella-bloggen del 1. Gjennom sikkerhetskontrollen og levert bagasjen, og det gikk så bra, og Bella er så flink. Hun charmerer alle når hun sitter i buret sitt, og ja, det gikk bare veldig bra. Vi er såpass stille ut at gate-nummeret ikke har kommet enda, så vi skal bare kose oss gjennom taxfree-en og egentlig bare ta det med ro, så kommer Martin og Malin snart. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Et rent puslespill på å prøve å få alle koffertene inn i denne leiebilen, for den var veldig mye mindre enn planlagt. Ja. Det ble litt styr på flyplassen med leiebil, men vi fikk til slutt fiksa det, og vi har kommet frem, og jeg vet ikke om dere husker det, hvis dere har fulgt med lenge nok, så har jeg vært her før. Jeg har på en måte filmet alt dette her en gang før, også da familien til Markus, da, kompisen vår som eier dette, og vi er så heldige for å bo her. Guttene er forresten nå på butikken, og jeg og Malin er igjen her med Bella og skal sette oss ut i sola litt, bare njute. Og Bella har forresten vært helt sykt flink på reise i dag. Hun var så snill på flyet og generelt bare veldig, veldig snill. Men jeg tenker at nå skal jeg få dette håret opp, ta på meg en bikini. Jeg er så varm. Ser vi det? Vi ser det.
vei til å dra og spise. Jeg fikk sovet litt, men er fortsatt veldig sliten. Og vi tenker uansett å ta en tidlig kveld i dag for å sette i gang med morgendagen. Denne videoen her. Jeg er så sliten. Jeg sov ikke før vi fløy, og jeg sov ikke på flyet, og jeg sov kanskje maks en halvtime i stad før middag. Så nå går det i surr oppi her, og jeg har så vondt i kroppen, for jeg er så sliten. Så nå skal jeg bare sove, og så prates vi igjen i min neste video. Shalabais, vi prates i neste video.